Hei! Ja. Nå er vi oss ned der! Hold den opp på beinene, bunde! Legg inn nå! Skjute på mål. Dette er det siste som skjer, Anders. Ja. Skjute på mål. Tveit, nå skulle du vært inne på banen da, men ok. Det ligger returen, Anders. Det ligger returen. Nei. Legg den inn. Nei. Legg inn! Hardt inn! Hvorfor i helvete legger du ikke den jævla ballen inn da? Så går vi på den! Ja! Ja! Du vil ikke på direkte. Yes!